Visa her som Åge Aleksandersen har skrevet. Det handler om å si til det man glad i, at man glad i det. Og gi det oppmerksomhet. Og det kan gjøre mye mer enn man tror. Og det kan være en stor gave, kanskje den største gaven å få. Må jeg få lov å si også at dette var noe han fant på i stad, så dere får ta det så det kommer. Du sier at når vi øver på i månedsvis. Hva var sture går det i da? Ok. Og sjelden tør jeg si til det jeg trenger. Og lenge siden jeg sa at du var god. At du alt for meg og ingen andre kan få meg til å føle som jeg gjør nå. Og livet lager ikke lett å leve. Og gråt og latter lever han i hand. Og kanskje har vi tenkt oss noe annet. Men livet det har visst at det noe sånn. Skinn sola på jorda. Både og på meg. Og dansen den har ikke gått på ros. Bukettene må jeg si, de har vært få. Men vi tar med oss kun de gode minner. Og enda flere turer at vi skal få. Så penna mi din ferdig så for sent. For store ord de passer ikke til det. Men gode ord jeg mener helt opprett. Og jeg tør å søke at jeg glad i